Hvis du skal bli en god skytter, så må du ha god bue på ballen og spinn på den. Og det ligger i håndleddet. Jeg er Tromsø-jente. Bodde i Tromsø hele livet. Veldig glad i byen. Inn på retur! Rett opp i skuddet! Jeg er snart ferdig å studere medisin. Jeg skal bli lege. På fritiden så driver jeg med basketball, som er verdens kuleste idrett. Der jeg har vært trener i nesten 10 år. Prøv å lese på forsvaret. Hvis han kommer under, og du kommer over her, se etter skuddet. Det var veldig stort å vinne årets trenertalent. Det betyr vel at jeg har gjort noen ting som har blitt lagt merke til. Og det betyr veldig mye. Det som jeg elsker med coaching er at det handler om folk. Du får jobbe med å utvikle andre. Du får utvikle deg selv. Det er den beste følelsen å se andre lykkes. Og hvis jeg kan hjelpe til med det og bidra til det, så er det en stor glede for meg. Jeg har lært mye som baskettrener som jeg tror kommer til å gjøre meg til en god lege. Og det handler mye om det mellommenneskelige og det relasjonelle. Bygge tillit. Det handler om å være en del av noe som er større enn deg selv. Det er mye som er overførbart fra idrettsverdenen til studiehverdagen. Både det å ha disiplin, være dedikert, jobbe hardt og organisere hverdagen sin. Basketmiljøet er foreløpig lite i nord. Jeg har lyst til å reise ut, tilegne meg mer kompetanse og så komme hjem igjen for å få brukt den kompetansen. Det viktigste med de midlene jeg har fått fra Sparebanken Klar til å skyte! Er at jeg kan drive med idrett og drive med basket som trener uten at studiene må vike.